President, for Høyre så handler det grønne skiftet først og fremst om å frikoble økonomisk vekst med økte utslipp. Og jeg har merket meg at Miljøpartiet De Grønne har en litt annen tilnærming. De ønsker å begrense den økonomiske veksten og redusere arbeidstiden til 30 timer i uken uten å gi folk lønnskompensasjon. Dette er ikke bare et usosialt kutt i den private velferden til vanlige folk, men regnestykket går heller ikke opp. I fremtiden trenger vi flere hender i helsesektoren, samtidig som flere må bidra med grønn teknologiutvikling, stå i arbeid og finansiere velferden. Miljøpartiet De Grønnes eneste løsning for å få inndekning for 30 timers uke uten å kutte kraftig i velferdstjenestene, vil være å be folk skatte mer av allerede redusert inntekt. Så spørsmålet mitt er derfor om representanten Bastholm kan redegjøre for hvor mye mer i skatt en vanlig arbeidstaker skal betale for at dette regnestykket skal gå opp. Bastholm. President, jeg er faktisk enig i definisjonen av grønn vekst, som representanten Tybring-Gjedde er inne på. Problemet er bare at det grønne skiftet vil innebære veldig mye mer enn å vri den økonomiske systemet over til grønn vekst, som altså vil si at vi kan fortsette å ha en velstand som er like høy og kanskje til og med vokse, selv om vi kutter utslipp. Det er fullt mulig. Det er bare å være smartere i bruk av ressurser og teknologi. Og så spørsmålet om vi må gjøre mer, og det må vi nok. Og det sier jo til og med avfallsbransjen sier at vi må ha mindre avfall, og til og med masse aktører og økonomer sier at vi er nødt til å se på forbruket vårt. Arbeidstida er noe som Miljøpartiet De Grønne ønsker å se på gjennom en reform. Det må skje gjennom partene i arbeidslivet. Det er ikke noe strakstiltak. Måten man finansierer for eksempel det på er jo ved å sørge for at redusert arbeidstid gjør at også flere kan dele på arbeidet. Det kan gjøre at flere kan stå i arbeid lenger også, fordi veldig mange klarer ikke, særlig de tunge løftene i helsesektoren, å stå i arbeid så lenge som vi ønsker.